Norsk olje og gass, og Tore Killingland. Vær så god. Takk. Da den på. Det nikkes bak der, ja. Fint. Ja, hyggelig å være her. Vi har, som Hambro sa innledningsvis, levert noen rapport til Miljødirektoratet om en del utfordringer som vi fikk fra direktoratet her. Det var vel på nyåret i fjor, var det det? Så jeg skal si litt om det, men det å gå gjennom en sånn rapport for en så hyggelig forsamling som dette, dere, det ville blitt alt for tørt og kjedelig. Så jeg er nødt til å ta litt mer farver på det, for å si det sånn. I tillegg så har vi fått en HMS-utfordring også. Det skal jeg ikke si så mye om, men det er klart at det har vi med oss nordover. Først så er det dette med nordområdene. Der er det jo mange rare definisjoner, og det er flere som har vært inne på en inndeling på det her før i dag. Det skal jeg ikke si så mye mer om, bare konstatere at jeg har to fettere som har drevet med tråling i Barentshavet i mannsaldre, og de skulle ikke ha levd hvis jeg tar bokstavelig en del av de tingene som blir sagt om Barentshavet. Det kan også virke som det er litt vanskelig å bo på Svalbard, men det går jo, sånn at jeg tror vi skal være ganske edruelige på hvilke problemstillinger som vi møter der oppe, og hvilke helt klare, reelle utfordringer som vi har. Vi har jo vært der siden 80, så vi har jo noe erfaring, pluss at jeg står jo her og representerer også internasjonale selskaper, som jo har erfaringer fra hele sirkelen rundt Arktis, slik at det vi jo har med oss her er ikke noe som er veldig nytt, men som er altså en videre utvikling. Og den 23. konsesjonsrunde, her må jeg legge inn med en gang, at når vi kommer i et nytt område, så utvikler vi jo teknologi som er skreddersøm til de utfordringene som vi møter. Skreddersøm. Og derfor blir det jo noe dyrt også i vår bransje for tiden, og det er en annen problemstilling som jeg ikke skal ta opp nå. Men dette er ikke noe som vi tar enkelt på, og vi må også huske på at etter at vi har fått en tillatelse, og vi har boret og funnet ut noenlunde hva som er der, så tar det kanskje 15 år før vi begynner å produsere. 15 år. Og på 15 år så er det mye som skjer i seg selv, for å si det sånn, men også 15 år på å utvikle skreddersøm i forhold til de utfordringene som vi møter. Først litt om HMS, og det er Reiulf Klovning hos oss som er prosjektleder på dette for tiden. Vi har et eget prosjekt på HMS-utfordringene i nordområdene, sånn at det, hvis dere ønsker nærmere detaljer om det, så kan dere ta kontakt med han. Vi har jo to parallelle måter å jobbe på. Det ene er det vi gjør i Norsk olje og gass, altså interesseorganisasjonen som ligger som en del av NHO-systemet, og det som store selskaper selv gjør av forskning og utvikling. Selvfølgelig så forteller vi hverandre om hva som skjer, men vi har altså litt forskjellig mandat i forhold til det vi gjør. Og det vi her har et prosjekt på nå, det er altså å sammenstille alle de som er medlemmer hos oss, som er samtlige operatører på norsk sokkel, og veldig mange leverandører som i sum blir 250 000 ansatte. Så det vi kjører nå er et år med seminarrekker, hvor vi virkelig vil få problemstillingene som dere ser her på bordet, og også hva som gjøres i de ulike selskapene om dette, slik at vi, hva skal vi si, akselererer fellesforståelsen og samling av kunnskap om dette. Ja. Geografisk omfang er nordområdene for norsk sokkel, inkludert områdene rundt Jan Mayen. Det er dit vi går i denne omgangen. Og her er det altså både, jeg må være litt rask her, både risikoanalyser og utvikling av de, men det er også redningsdrakter og helt konkrete personlige utstyr, for å si det sånn. Så kommer vi litt tilbake til det. Her er de som er med. Petroleumstilsynet, Oljedirektoratet og de ulike organisasjonene, ikke minst også Rederiforbundet, som jo er en viktig
aktør offshore med sine mobile rigger, som jo er, har en stor andel av boringen. Ja. Her har dere stikkordene. Det er jo kjent fra det som har kommet her før i dag, så jeg går raskere fram. Sånn at det her blir altså bli en samling av pågående regelverksarbeid over rapporter og studier som utføres, og så videre. Så følg med på hjemmeside, for å si det sånn. Hva har situasjonen for sokkelen innebåret? Jeg må ta litt helhet her også, ikke bare gå rett nordover. Denne er allerede vist av Anne innledningsvis i dag. Og det dere ser her, så er det ganske små utslipp egentlig det er snakk om. Men i sum så har vi dyp respekt for dette her. Og at det selvfølgelig ikke bare er å summere opp hva som er utviklingen for akutte utslipp, men også tilløpshendelser. Der er jo vi og Peter veldig, veldig enige om at slik registre som dette her er veldig viktig for oss å se om vi finner noen underliggende tendenser i måten vi jobber på. Ikke sant? Også her er det da selvfølgelig hyggelig at det er en nedadgående tendens. Og hvis det da er en eller annen søyle som plutselig er litt stor et år, så går vi nøye inn i det og sjekker ut hvordan, eller hva som har skjedd, og hvordan vi kan forbedre det, både organisatorisk, teknologisk eller på annen måte. Det som i midlertid synes jeg er viktig å få med her, er jo at det er en gode konklusjoner. Jeg kan jo lese den selv, men dette går stadig bedre. Men vi vil ikke sole oss i gode kurver, for at hvis du slapper av litt, så kan ting skje. Så dette er mer at vi er stolte av at vi både i forhold til råoljeutslipp, men også i forhold til luftutslipp på norsk sokkel, ligger helt i verdensteten, og den gullmedaljen den skal vi jammen jobbe for å beholde. Der skal vi være, så vi slapper ikke av på våre laube her. Så til det mest praktiske i forhold til hvilke skip og sånn vi har. Det er jo definert for hvert enkelt felt hvordan dette her skal være. Her ser dere i midlertid NOFO, altså de som er entreprenøren her, for å si det sånn, for å holde, hvis noe skjer på oljevernsiden. Her er den ressurspolen som de nå har. Det mest tydelige her er jo selvfølgelig dette med fartøy i kystberedskap. Det var jo et gjennombrudd i forhold til Goliat, hvor man fikk etablert altså fiskefartøy som kom inn. Og det var ingen enkel sak. Fiskefartøy er jo laget for å frakte fisk, selvfølgelig. Og fisk og olje er liksom ikke noen god kombinasjon. Men her er det altså en rekke fiskebåter som får et økonomisk tillegg, kompensasjon om dere vil, for å være i beredskap ut fra visse premisser. I tillegg så har jo da det aller viktigste her er jo de havgående fartøyene som NOFO har, som er en sånn 25 enheter med ulike fartøy. Men det som også er viktig er at beredskapsfartøyene som ligger rundt plattformene under boring, de får nå mer og mer utstyr for oljevern. Slik at de for eksempel har ombord dispergeringsvæske og utstyr, slik at de veldig raskt kan trå til hvis det er noe som skjer. I tillegg så er det selvfølgelig ikke bare teknologien, men også øvelser. Og som dere ser her, legger merke til at den kurven starter i 2007, så det virkelig har gått oppover med de ulike type kurs og øvelser som vi har. Og selvfølgelig under sånne øvelser så oppdager man jo ikke bare at man må samarbeide bedre, men man kan også, oppdager man selvfølgelig også svakheter og ting som må forbedres på utstyret. I tillegg til at det er teknologiprogrammer som hele tiden drar inn erfaringene fra øvelser og ulik bruk. Og hvor vi også da legger inn nyvinninger i forhold til at vi går nordover. For eksempel at dyser og så slikt utstyr som det der har varme kabler i seg, slik at det ikke fryser når det kommer nordover. Legg merke til dette bildet i midten.
Man skulle tro at lenser er liksom en lense. De fleste av dere er kanskje klare over det, men altså her ser dere, det er ikke en lense der som legges rundt et åleforlagt. Det ser ut som et sånn ribbeinsmønster. Og det som er bra med denne saken her, er at hvis det skulper over på et ribbein, så går det inn til neste, så drives det inn mot midten, og så blir det samlet bak. Så det, hva betyr det? Jo, det betyr at fartøyet kan gå fortere, og fartøyet kan operere i høyere bølgehøyde. Sant? Fordi om man skulper over, så gjør ikke det noe. Sånn at det er, og, så det er mye som skjer her, som, egentlig, som jeg kanskje er litt dårlig på å presentere, og som også er jo slik at du, hvis du tenker på en bil som 10 år gammel, så ser jo ikke den så veldig forskjellig ut. Men hvis du går inn og setter deg, så er det jo, den kan jo parkere helt av seg selv, ikke sant? Og tilsvarende er det også med vår teknologi. Ikke bare her på oljevern, men generelt den teknologien som vi bruker, så blir den så mye bedre at vi faktisk har nå fått det målt, fordi at vi har en del registre som blant annet måler hendelser. Petil har noe, men Sintef har også registre, hvor du kan se på tilløp til hendelser, nestenulykker og så videre. Og det som vi fikk Veritas til å gjøre nå for et, allerede blitt et par år siden, er å se, når du tar alle hendelser som går 10 år tilbake, og du legger på dagens teknologi, hvor sannsynlig vil da de hendelsene vært? Og da viser det seg at de hendelsene ville vært redusert med 70%. 70%. Så her er det altså en produktutvikling, en usynlig produktutvikling som vi gjør, som er med på å gjøre vår bransje mye mer robust for HMS-hendelser, for oljeutslipp, for andre type ulykker. Ja, det var litt inne på det her i stad, at Barentshavet stort sett har en helt spesiell utfordring, men samtidig så er det litt snillere i forhold til en del andre utfordringer. For eksempel i forhold til oljevern, så er jo dette en grei kurve. Men noe som har vært oppe her før i dag, det er jo dette her med fjernmåling og også at man har kontakt med ulike systemer. Jeg har ikke tid til å gå noe særlig inn på det, men bare si at her utvikles det stadig mer. Og det som er spennende her er jo at dette betyr at vi kan se også i mørket. Det var en taler før meg her i dag som var veldig bekymret for mørket. Husk på også at de vanskeligste operasjonene gjør vi i lyset. Dessuten så kan vi se i mørket. Vi ser bedre og bedre i mørket. Det er faktisk også slik at noe av det radarsystemet og også håndholdt IR, så er det slik at ved visse situasjoner så er det faktisk lettere å oppdage oljeflak i mørket enn i lyset. Sånn at i tillegg skal vi se, vi har en her, ja, Goliat, litt dårlig figur, men altså her er Goliat-plattformen. En annen ting som dere da skulle ha sett er at her er det en haug med seabed-installasjoner, ikke sant? Sånn at vi, det er også en annen trend i det vi gjør teknologisk, er jo at det blir færre og færre ting du ser på overflaten, færre og færre ting som kan gå i stykk på overflaten, færre og færre ting som kan treffe seg is. Vi jobber også nå med undervannslagre for olje, slik at hvis det er områder som ligger i iskanten, så kan det da lagres når det ikke er is, og så kan du vente til isen har gått igjen med å komme og hente det. Så du slipper ha en oljetanke liggende når det blir vanskelig i forhold. Men det jeg skulle si var at vi ser i mørket, men vi ser også under vann. Vi har jo sensorer, Goliat er et veldig bra eksempel på, at de har jo sensorer rundt omkring i systemet sitt, sånn at vi da kan se om det blir en eller annen lekkasje lenge før du oppdager det på overflaten. Sånn at teknologien medfører altså reduserte ulykkesmuligheter og økt hastighet på oppdagelser og reparasjoner. Dette har vi da redegjort for i denne rapporten til jeg prater alt for fort, stakkars oversettere, og dette her går jo unna. Ok. På denne bakgrunnen så har vi selvfølgelig fremdeles utfordringer for
industriens oljevern har jeg konsentrert meg om. Men det er klart at en oljelekkasje har jo sammenheng med veldig mye. Først vil jeg si litt om dette med logistikken. Jeg skal si litt om vinterisering og beskyttelse. Her ser dere to bilder. Den ene er da ikke vinterisert, den øverste. Den nederste er det. Goliath-plattformen burde jeg egentlig hatt her. Den er jo enda bedre. Men det som er viktig er jo selvfølgelig at når man snakker om hvor kaldt og vondt og vanskelig og mørkt det er, så er kanskje arbeidsdagen for de som er på den plattformen slik. Det som er en hovedutfordring her, når vi nå også har PT til stede, er jo selvfølgelig at det kan skje, og det skjer gasslekkasjer inne på en plattform. Og vi går etter det hele tiden. Og det er en god nedgang på det. Men hvis man tetter denne plattformen helt, så kan det selvfølgelig være en utfordring med utlufting. Så det har vi veldig fokus på. Men det som er viktig i forhold til vinteriseringen er jo selvfølgelig at ikke bare blir det mindre kaldt, mindre snø og is, mindre tåke, bedre lysforhold i det hele tatt. Det er omtrent som å være inne på en fabrikkhall. Litt tilbake igjen her til vinteriseringen. Det er helt greit at det er ulike nivåer for den vinteriseringen. Fordi det, som jeg nevnte, også har ikke bare fordeler ved det. Ellers er det også noe med høyden på plattformene i forhold til dette med mulighet for at man kan få ising. Og der er det også lagt inn varmekabler på de viktigste stedene, slik at man ikke får ising på steder som det er mulig å komme til. Og selvfølgelig lager vi dette her på en sånn måte at vi ikke får at det ramler ned is, som en før meg her brukte som ord. Det var den. Logistikk. NOFO har etablert seg Hamfest og er godt i gang. Det som selvfølgelig er en utfordring her, er hvor langt nord går vi, hvordan er særlig dette med helikopteret. Vil et helikopter kunne nå fram? Det er så langt ute at den ikke har nok bensin til å kunne snu. Det enkle svaret på det er å feste på ekstra tanker. Da må du halvere antall folk på helikopteret. Det andre er at vi selvfølgelig har en mellomlandingshub på veien ut. Det krever mye samarbeid, det er kostbart. I tillegg så tanker jo Forsvaret helikopteret i lufta. Hvorfor skal ikke det kunne gjøres her? Men i det hele tatt, her er det en diskusjon og en praktiske forhold som må være helt på plass, selvfølgelig, til produksjonen begynner. Ellers er det logistikk har en del andre ting i seg også, for å si det sånn. For eksempel det med at du må få folk til doktor plutselig. Og ikke bare nødvendigvis våre folk, men også fiskere. Telemedisin er jo noe som brukes fra Rikshospitalet til akutten i Kirkenes. Sånn at vi også nå jobber for å legge til rette for at det er noe som vi er helt på plass med på de stedene hvor dette her er nødvendig. Når det gjelder deteksjon og overgang av utslipp, jeg viste noen eksempler i stad på at man har nye radarer og så videre, sånn at man ser det tidligere. Man har sensorer under vann, så man kan avsløre mulige lekkasjer før det blir for mye. Vi har da vi jobber jo med dette med satellittdekning. Det har jo vært litt innpå det her før i dag. Sånn at vi får en bedre satellittdekning i nord. Dels er dette et avtalemessig spørsmål, dels er det selvfølgelig kostnadsspørsmål med å få flere satellitter til å passere. Det vi også ser er at vi trenger ikke gå langt nord for å få gode tips på for eksempel ising. For vi har noen svenske og finske kolleger inne i Bottenvika, som er veldig gode på dette her med varmt utstyr.
Og under Godafoss-havariet så så vi det. Svenske kystvakten hadde et utstyr som fungerte bedre enn det vi hadde her. Og vi fikk jo da også opp overraskende mye, selv om noen sier at Godafoss-havariet viser at is og olje ikke er så bra, så fungerte også isen der som en barriere faktisk, slik at det ikke spredde seg for mye. Så man fikk vel opp 50%, som er en rimelig bra rekord. Aerostater, hvis dere går inn på Wikipedia her, så får dere oversatt det med luftballong, luftskip, og det er jo det det er. Dere så et bilde av det i stad, som altså brukes, man henger på da, avanserte detektionsutstyr, og som inngår i beredskapen i forhold til å finne og konstatere faktisk både tykkelse, men selvfølgelig også utbredelse av olja. I tillegg så har vi prosjekt- og utviklingsarbeid hele tiden på oljedriftsmodeller, hvordan de takler da is og også olje i is. Og vi har internt så har vi det uttrykket JIP, altså Joint Implementation Projects, hvor vi altså utvikler ting i regi av ulike bedrifter. Og skal vi ta denne? Jeg tror vi går rett på det. Her ser dere syv av temaene som vi bruker millioner av kroner på i forhold til isen. Og da ser vi nettopp om det, hva skjer med dispergert olje under is. Og vi bruker også dispergeringsmidler under ulike forhold. Og vi har også ulike da, teknikker for å få opp olje i isen. Og dette her høres jo rimelig griste ut, og det er det også. Men det har vært overraskende gode resultater i forhold til det der, hvor man altså har delvis også brukt isen som barriere, slik jeg nevnte med Godafoss, men også på brenning, hvor man bruker det omvendte av dispergeringsmidler, altså midler som faktisk får oljen til å trekke seg sammen, slik at den kan bli lettere å brenne. Og så må man ha da selvfølgelig spesielle lenser, så ikke de går med i brannen, og at de tåler en del. Ja. Så her, dette her er for øvrig en videreføring av et SINTEF-prosjekt med olje i is, som sluttet i 2010, hvor vi har trukket inn enda flere ulike kompetansemiljøer. Ja, skal jeg gå ett skritt tilbake, beklager deg. Mekanisk oppsamling, som er nevnt før her, altså at sørlige deler av Barentshavet er veldig sammenlignbare med det vi for øvrig på norsk sokkel er kjent med. Det betyr ikke at vi sier at dette kan vi fordi vi har erfart dette i sør, men det vi sier er at vi tar den erfaringen vi har i sør og bygger videre på. Og skal vi se, det ble vel litt gjentagelse her. Ja. Nei, der er vi. Så vi har altså et internasjonalt prosjekt som pågår i, på en rekke steder hvor det er ulike forutsetninger, og hvor også er forskning i forhold til hvordan man har biologiske effekter av dette. Undervannsdispergering, som dere vet fra Macondo, altså gulfulykken, så hadde man gode resultater her. Det som har skjedd etter det er jo at vi har laget utstyr, såkalt capping-utstyr, for å kunne stoppe blowouten nede på sjøbunnen. Men dette altså kombinert med utstyr som kan få til en god dispergering. Og det viste seg jo da i Macondo å gi gode resultater. Det var en del sånne rykter om at det var sånne svære skumskyer av olje og såpe og litt av hvert som drepte alt der nede. Men det er ikke verifisert av senere oppfølgingsrapporter. Det har selvfølgelig også sammenheng med hva slags olje det er. Altså de aller fleste, som også Ellen var inne på, at de aller fleste oljesøl som folk kjenner til er jo fra bunkersolje,
fra skip. Mens på Macondo så var det litt tykkere olje enn diesel. Så det er klart at det er helt, en helt annen forutsetning for å få bearbeidet med dispergering enn om det går på en olje eller en skip med altså bunkersolje som er nesten ikke flytende. Så det vi da gjør er at vi både internasjonalt og i Norge har oppfølginger rundt dette her. Der det amerikanske petroleumsinstituttet har et stort prosjekt som følger opp det som skjedde i Macondo, og som da vi trekker veksler på her i Norge, og som ikke bare går for seg i Mexico-gulfen, men også i det som er Arktis i den delen av verden. I tillegg så er det selvfølgelig hele tiden justeringsmuligheter og utviklingsmuligheter i forhold til de metodene som vi bruker for også å sette sammen løsninger som gir minst mulig miljøskade. Det er redegjort for i denne rapporten, og den legger vi også ut på hjemmeside, sånn at dere kan gå nærmere inn på det der. Vi er jo litt forskjellige ulike temaer her som vi kan ha interesse av. Ellers anbefaler jeg også NOFOs hjemmeside, som har veldig mye mer detaljer rundt dette teknologiske utviklingen som har skjedd, og også mer detaljer om hvilke, hvor mange skip det er, og der ser dere også kart for hvordan hele kysten har beredskapslagre og skip. Ok, bare for å avslutte med litt om størrelseforholdet her. Dette er altså halvparten av denne det som pressen kalte for ventilen som sto på bunnen i gulfen. Den er 10 meter høy. Det er halvparten. Så det sier litt om størrelsen på dette. Og det sier også noe om størrelsen på den såkalte blowout preventer capping-utstyret som vi har ett av i Norge, som nå er i Stavanger og som skal til Bodø. Og som har da også en, ikke bare at den skal kappe strålen, for å si det sånn, og tette den, men har også en rekke tilleggs teknologiske ting som skal være med på å sørge for å få kontroll med å få oljen opp og få dispergeringen til å fungere der nede. Jeg klarte ikke å summere opp det jeg har sagt, så da får dere kose dere med den. Takk for meg.